Hei, jeg Per Einar. Du ser nå på Astronomihagen. I dag tenkte jeg skulle gå gjennom NINA, som du kjøpt. NINA står for Nighttime Imagine and Astronomy, og det en programvare som automatiserer astrofotografering. Så da tenker vi å bare hoppe rett i det. Når du først starter NINA, så kommer det opp til skjermen her. Det da utstyret du kan koble til. Du har mulighet for å koble til kamera, filterhjul, fokuser, rotator, teleskop, guider, switching og været. Jeg har normalt koblet til Nikon-kameraet mitt, det jeg bruker til å filme nå. Du kobler enkelt til ved hjelp av den knappen som ser ut som en strømknapp, og det gjøres for alt utstyr. Jeg har lagt inn med manuelt filterhjul, for jeg har ikke noe automatisk filterhjul enda. Koblet til det, så har jeg tre filter jeg kan bruke. Det er City Light Subtraction, det er Hydrogen Alpha, og ingen. I og med at jeg har stilt inn som manuelt filterhjul, så når jeg prøver å skifte filter, så får jeg varslinga her. Manisk skift filter hydrogen alfa, jeg trykker OK. Da antar den ene som at jeg skiftet filter. Rotator. Nei, vi tar fokuseren først. Jeg har ikke en fokuser, men når du har lagt inn en fokuser, så kan du bruke den for å kjøre en automatisk fokusrutine, der NINA prøver å finne den beste HRF-verdien, eller HFR. Det er basert på alle stjernene. Videre til rotator. Det har jeg heller ikke. Det er rett og slett en motor som sørger for å rotere kameraet ditt. Det er basert på hva du har innstilt i sekvensen igjen, på hvilken vinkel du skal ta bildet i. Så går vi over på teleskop. Det er rett og slett monteringen, der du kan ha manuell kontroll over monteringen og justeringen din. Guideren er rett og slett tilkobling til PHD2. Grafene her så vil det vises guidinga. Switch jeg er litt usikker på, men legg vel i navnet. Det er hvis du har utstyr som kan kobles til ved hjelp av relé eller bryter, så kan du koble til det her. Videre så har vi options, altså innstillinger. Du har profilen som er aktiv, og du, hvis du har flere profiler, det vil si hvis du har flere kamera, ja, flere forskjellige oppsett med forskjellige teleskop og sånne ting, så går det an å legge inn forskjellige kombinasjoner av den her, og du velger da det, den profilen som passer med det du har oppsatt. Videre kan du stille inn diverse på utstyr, kamera, kan du legge inn pikselstørrelser, read noise. Jeg har lagt inn 2,2 på Nikon D850 kamera, som jeg har funnet at det er på nettet når jeg tar bilder på 800 ISO. Bias min har jeg ikke funnet. Bitep er på 14 bit. Full well capacity in electrons, 60,000. Download to data ratio, det er satt til 9. Nei, den sto til 9. Litt usikker på hva den gjør, men det var noe beregning på hvor lang tid sekvensene tar. Ellers så har jeg lagt inn filtrene. Lagt inn informasjon om teleskopet.
Satt settle-time efter slut 10. Det er sekund. Informasjon om fokuseren. Her har du mulighet for avansert oppsett. Informasjon om været om du vil ha i Fahrenheit og i Imperial Units. Det vil jeg ikke ha. Ønsker det i Celsius og meter. Informasjon om guideren. Hvor du finner guideprogrammet. Og informasjon om PHD2-serveren. Under Imagine så har du da informasjon om som du kan legge inn hvordan mappenavn og filnavn kombinasjoner du ønsker. Jeg ønsker at første mappa er på target name, altså objektnavnet, sånn som Horsehead Nebula. Så er det datoen du starter. Normalt så vil det jo gå over i natt og passer til neste døgn. Det er da datoen den starter som blir lagt inn. Kalles bildetype, om det er lights, bias, darks og så videre. Og så velger jeg HFR-verdi som første del av navnet på fila. Det vil si at jeg kan sortere etter beste bildene. Eksponeringstida og bildenummer. Så her har jeg lagt inn auto meridian flip. Det vil si når du kommer til meridian, det vil si beint i sør, så skal teleskopet bytte side over på andre siden til monteringen for å fortsette trackingen. Hvis ikke så vil jo teleskopet eller monteringen krasje med seg selv. Og det kan så fare for at teleskopet krasjer med tripoden. Jeg har lagt inn med 10 minutter etter meridian og 10 minutter før meridian. Det er sånn at jeg er sikker på at når meridian inntreff, så har teleskopet stått i ro i stund, så at det ikke går å krasje med seg selv. Og så venter jeg til 10 minutter etter meridian, og da får monteringen beskjed om å finne objektet på nytt, og da skal objektet snu siden før det fortsetter. Det er noen forskjellige innstillinger på bildevisninger. Altså du har en autostretch-faktor, det vil si hvor mye bildet tøyes når det forhåndsvises i programmet. Og litt forskjellige andre innstillinger. Jeg har ikke rørt de innstillingene da. Så sekvensen. Hvordan, der har jeg laget en fil som heter bare .xml, som er da hovedinnstillingen på sekvensene mine. Så kan jeg gå inn og så forandre det som jeg ønsker det. Kommer tilbake til. Jeg har ikke noe kamera som trengs å varmes opp etterpå. Har jeg haft det, så vil jeg ha satt den på on. Og så kan jeg ønske at teleskopet skal settes i det som er i Celestron-monteringen min kalles for home position. Da stilles det inn sånn at jeg trygt kan lukke taket etterpå. Så vil Nina slå av trackingen sånn at teleskopet står i ro der. Vi går videre på plate solving. Det er rett og slett at du tar et bilde på ønsket eksponeringstid. Og da brukes det bildet til at et program, i mitt tilfelle så har jeg lagt inn ASTAP som hovedplate solver, og All Sky plate solver som blind solver. Tidligere så har jeg brukt kun All Sky plate solver som blind solver i Astrophotography Tools, men jeg tenkte jeg skulle prøve ASTAP og se hvordan det fungerer. Jeg har hørt den er litt sensitiv på at stjernene blir litt oval og sånne ting, så får se hvordan det fungerer om jeg velger å bruk bare All Sky. Så går vi til siste tabben her, det er Planetarium. Jeg bruker Stellarium. Jeg har ikke installert noen av de andre her. Så jeg har sett Stellarium som foretrukket Planetarium. Resten her nå tenkte jeg bare skulle gå kjapt igjennom. Du har noe som heter Sky Atlas. Her har du muligheten for å velge forskjellige filter for hva du skal vise. For eksempel om du uttatt en galakse, hvordan stjernebildet den her ute. Du har
vel mulighet til å legge inn grove koordinater, sånn at du har et visst område på himmelen å dekke. Overflate lysstyrke, hvilken størrelse den har. Minimum altitude, den tenkte jeg egentlig fungert litt dårlig for min del, for jeg hadde håpet på at den skulle plukke ut innenfor den svarte feltet her. At minste høyda der er for eksempel over 30 grader, som er sånn røftelig det området jeg legger på i observatoriet. Det er alltid fra 20 til 45 grader mot nord, der jeg har, taket. Du kan legge inn en referansedato. Her er nå lagt inn med 20. desember. 20. desember så har du DSD fra litt før 6 på kvelden til litt over 6, halv 7 kanskje på morgenen. Så det er gått over 12 timer med totalt mørke. Det er DSD står for, Deep Sky Darkness. Det er helst innenfor det tidsvinduet at du ønsker å fotografere fjerne himmellegemet. Her har vi da M108. Vi kan ta utgangspunkt i den, og så hopper vi over på neste tabben, som er framing. Da velger jeg Set for Framing Assistant. Når jeg velger den, så hopper den rett over i den. Nå har jeg valgt STSCI Sky Survey som bildekilde. Så den hjelper å jobbe med nå, og så henter jeg bildet. Denne her legger jeg inn et bilde fra før. Det er ikke M108, der kom den. Bruker musehjulet for å zoome inn. Her vises da etter innstillingene på kamera. Det er innstilt på DX-oppløsninger. Og på fokallengden på 714 mm, som er fokallengden på teleskopet mitt med den rene field-flatneren. Det er hverken for større eller for minske bildet. Det er det minste field of view som jeg har. Det du i tillegg kan gjøre her, det er den her framing assistant. Det er at du kan legge inn hvis du ønsker mosaik av et område. Da øker du bare panelene. Sørg for at det minst er 20% overlapping. Det vil si området mellom panelene. Det har med at programvarer som PixInsight får det enklere med å sette sammen bildene i etterkant. Da kan du rotere. Og det her er informasjon som Nina tar med seg videre over i sekvensdelen. Du ser du har koordinatene der. Det er da koordinatene i senter her. Den vil i tillegg ta med, den vil lage 4 sekvenser igjen for hvert panelet, og den vil da ta med koordinatene i senter av hvert panelet. Så da trykker jeg på Replace as Sequence Target. Da ser dere vi får opp panel 1, panel 2, panel 3, panel 4. Du kan velge å legge inn egne navn her. Du velger når den skal starte. Hvis du for eksempel ser her, sånn, så ser du når den begynner. Så vet du kanskje at du har ikke mørke før i tida. Så finner du ut hvor mange sekunder er frem til da. Og så legger du inn forsinkelse. Så setter du inn at du skal starte guiding. Det er når det starter, så starter guidinga. Du går til målet, og du sentrerer ved hjelp av plate solving. Det er informasjonen som dere sjager til her, som nedlastingstid av bildene, og diverse hvor lang tid du legger inn på bildene, hvor mange bilder du skal ha, dithering, hvor lang tid det skal ta, alt det der, så vil den beregne at du skal være ferdig. For eksempel 12 PM. Under her så legger du inn det er bildene du skal ta i sekvensene. Du vil se hvilken progress du har på bildene. Lett å si nå at den bruker kvelden som er tilgjengelig på å ta bilder med CLS-filtret, 180 sekunder. Så da klarer du å ta alle dem for eksempel, og så får du bytte filter, og så begynner du på den neste som er opp under bildet. Så klarer du kanskje å ta 49 bilder av den. Da vil du se det der. Du da har igjen, eller at du har kommet til 49 bilder. Da vet du at du har igjen 51 bilder. Så velger du da hvilken bildetype det er. Da kan du velge som du ser her.
kan velge filtre og binding. Passer du kamera, så vil du ha mulighet til å velge binding. På vanlige DSLR så får du ikke den muligheten. Så velger du om du skal ha DDR og hvor ofte. Det var sekvensen. Du kan legge til flere linjer her. Du kan lagre, du kan hente opp igjen. Som dere da ser, så har jeg der var den mal, og så her har jeg lagt inn for sesongen som kommer. Så går vi over på den siste, neste siste tabben. Det er Imagine. Det er enkelt og greit, det er enkelt og greit at du kjører manuelt bildeoppsett. Du legger inn eksponeringstida, hvordan filter, binding, loop. Hvis du legger inn loop, så vil du ta bilder helt til at du stopper den. Og så har du, vil du ha mulighet til live view her. Og det er jo kjekt for eksempel for manuel fokusering av teleskopet. Så det var gjennomgangen av Mina. Det er en gratis programvare som er ganske omfattende. Den er veldig like Sequence Generator Pro. Det er betalingsprogramvare. Så da håper jeg du fikk noe ut av det her, og så snakkes vi igjen neste gang. Ha det!